Får vi se hva Oskar får i dag i luke nummer 14. Hva er det for noe? En bil? Bil. En traktor eller? Nå, vi bygger den. Så det var denne doningen som kom ut av Lego City adventskalender i dag, 14. desember. Tøff, tøff. Jeg sier det er 12. Så den skal frakte et eller annet. Takk for at du så på!